Hallo og velkommen til Sebastian spiller Pokémon Fire Red & Nøzlocke. I dag er vi tilbake på foran Mount Moon, og jeg tenkte vi bare kunne hoppe rett i det, siden jeg hadde lyst til å bli ferdig med her fjellet så fort som mulig, siden at det er mest spennende plassen her. Da møtte vi på en Clefairy, og den kan vi jo faktisk fange, siden det er jo en ny route. Og jeg har faktisk aldri i hele mitt liv brukt en Clefairy før. Jeg satser på at den overlever en Confusion. Jeg tror den her skal være litt sånn tanky. Ja da, sånn. Ok, da tar jeg en Confusion til. Kom igjen, kom igjen. Ikke noen critical hits her nå. Har du? Da ble jeg sur. Sånn, ja. Og så kaster vi en Pokéball. Oi, shit. Hva? Bag. Jeg trodde jeg brukte noe av noe, bare sånn. Nei! Ljus. Så får vi en ny lagkammerat med en gang for å... Oi. Nei, kanskje ikke får en ny lagkammerat med en gang. Men jeg har en del Pokéball, så jeg kan bare sjøkke ved, liksom. Kom igjen. To, nesten. Jeg har jo ikke noen pokémoner på lav level som jeg kan bruke for å få en enda lavere enn denne, så jeg bare satser på at den klikker. Yes! Så, da må vi finne på at navnet til denne lille krabaten da. Det er en jente, den er rosa. Jeg tror vi bare går for noe veldig enkelt. Så kaller vi en... Fluff. Oi, det ble feil. Fluff. Det ble fluff. Han ble fransk. Fluff ble fluff. Jeg var veldig trykket på feil knapp. Så, da får vi se på fluff, om han har noe spennende angrep eller noe sånt. Får se på det fluff. Du har da Cute Charm. Det er en bra ability. Nature. Hvordan nature var det? Bold. Det har ikke peiling på hva jeg gjør. Men det ser ut som du har høy special defense, og det er bra i hvert fall. En core, det kan sikkert være kjekt da. Men vi lar deg sitte her helt til jeg skal grinde, siden at det virker ikke som du hadde akkurat noen angrep som jeg kan bruke hvis at jeg skal grinde her da. Men som sagt, jeg tenkte vi skulle prøve å komme oss gjennom Mount Moon så kjapt som mulig, siden det er liksom ikke noe mye spennende som foregår her. Vi møter Team Rocket for første gang, tror jeg. Og mer enn det er vel ikke, så... Jeg skal prøve å ikke speede opp så mye, det der var Bullet Seeds, hvis dere ikke fikk noe det. Jeg husker ganske mye fra spillet her, jeg spilte litt mye før. Jeg kommer til å speede opp sånne Wild Battles som der, siden dem er jo ikke noe interessant å se på i hele tatt. Men sånn trenerkamp og sånn, det tenkte jeg kunne prøve å stå over. Ok, jeg tenkte at en insekttype har vel ikke så mye å gjøre mot en steintype. Clefairy, ja, du tålte ganske mye det, så... I hvert fall var han Confusion, så jeg kan prøve en Tackle, og så at det ikke funker, så bare bytter det ut. Ok, han tok ned defensen vår. Da sender jeg bare en Shellshock med en gang her, så får vi... Siden han er på han... Oi, shit. Slutt med her. Slutt med her. Der kan det bli farlig, jo, han der slår jo hardt. Men vi skal klare overleven til, siden jeg tror han critical hit inn her, så... Ja da, oi, det var en critical hit. Jeg hadde håpet den gjorde så mye. Men han tok Growl, så... Sånn, nå må Shellshock bare klare å ta den her. Kom igjen, Shellshock. Ok, tre times. Sånn. Åh, ble nesten litt farlig her. Nå er jeg litt nervøs for at noen skal dø. Jeg har ikke lyst til å ha en repetisjon av forrige episode. Liksom, hvis de skal dø, kan de ikke dø i liksom en sånn viktig kamp mot en gymleder eller noe sånt, liksom. I stedet for bare å dø mot en tilfeldig trener. Carrot, han har bare normal type track, så han kommer ikke til å klare å gjøre noe som helst inni her. Men han har Runaway, så da kan vi bare stikke av fra sånne vanlige trenere. Eller vanlige Pokémon da, uten å være redd for å liksom ikke lov å stikke av. Så jeg kunne ha gått rundt og explore her, men jeg er ikke den typen, jeg liker å gå rett på sak, men du er vel ikke en trener, du gir vel meg noe, tror jeg. Så der kan jeg snakke med. I'm Excavator Foster under Mount Moon. Nei, han ville bare preke litt om fossiler og sånn. Men du er en trener, så det skal jeg prøve å unngå. Jeg foretrekker å grind i stedet for å ta trenere underveis. Jeg vet ikke hvordan det er med dere hvis dere spiller Pokémon. Men i hvert fall når det er speedbutton her, så går det så enkelt å grinde. Nå håper jeg at du ikke har en Geodude, siden da er jeg i trøbbel. Neida, Rattata. Nå må vi se hvem som er den beste Rattataen her. Det tok... Oi, han tar ned defensen min. Ok, da tar vi en Quick Attack, bare for å være sikker på at han ikke tar en Quick Attack, siden den tror jeg... Det er fort mulig at den Quick Attacken kunne ha drept meg, altså. Han sender inn Rattata. Jeg tror jeg sender inn Shellshock. Jeg skal prøve å ta litt mindre sjanse enn jeg har gjort, siden at dere så noe hvor langt jeg fikk med.
Tok jeg nettopp tackle? Å, jeg trodde jeg tok watchgun. Så kan vi sende ut carrotten. Altså, nå har jeg fått opp defensen min igjen. Og da kunne jeg egentlig sende ut tarly, men jeg trodde han... Jeg sa at jeg skulle avslutte å speede opp trener battle, og så jeg må prøve med det. Men det er bare den speedbutton, den er så digg, liksom du kan bare hoppe over alt det kjedelige, men... Ja, jeg skal slutte å bruke den. Jeg holder tommelen min vekk fra nå, siden den er på space, og den er liksom så enkel å trykke på i tillegg. Sånn, ja. Klikka litt. Bra jobba, Carrot. Skjønner du opp i level 11 nå? Nei. Gjorde ikke. Du er vel ikke en trener? Jo, kanskje. Jeg husker ikke helt, så jeg tar ikke sjansen på å snakke med. Men den skal vi hente. Moonstone. Da kan vi utvikle Clefairy, siden at han utvikler seg med en Moonstone. Men jeg vet ikke hvilken level det er best å utvikle den på, så det må jeg gjøre litt research på etter episoden her. Siden jeg har aldri hatt en Clefairy, eller er fanget en Clefairy, men jeg har aldri liksom brukt den i teamet mitt. Men det får jeg sjansen til noe, siden det er et nøstlokk. Mount Moon. Så, det her er vel rette veien, hvis jeg ikke husker helt feil. Ganske sikker på at det er rett veien. Noen som trenger healing? Nei, jeg sparer den her til hvis jeg trenger en virkelig innkamp eller noe sånt. Geodude, stick off, siden vi har runaway. Og her er da en revive. Den har jeg vel ikke noe som helst bruk for. Jeg kan selge den for peng, men det er vel bare det. Så, oi. Ja, ja, paras. Det var litt kult å få den paras, men vi har liksom allerede en poison bug type. Nei, vi har ikke en poison type, men vi har en bug type, altså... Ok, vi... Etter en tackle så får vi se om... Ok, han tar tailwhip. Da stikker vi, siden at jeg tør ikke, og... Oi, shit, hyperfang. Nå er det vel på tide å finne den potionen vi snakket om. Fordi... Shellshock skal ikke dø en level for å utvikle seg. Ok... Vi sender inn Hardy. Og så får vi se hvordan det går. Tackle. Ok, så lenge han ikke går fra Hyperfang, så går det bra. Ok, vi fikk en critical hit. Hardy er den nye champion. Hardy er så sykt nye champion. Og carry tip level, så da kan vi bruke han mot det han sender ut nå. Sånn at han her har fått mindre defense. Shit, hva han sendte ut. Jeg skulle ha følt med. Jeg må virkelig slutte å bruke den speedbuttonen. Åh. Sandshrew. Ok, jeg tar en tailwhip for å være sikker, og så tar jeg den ut etterpå. Defense curl, ok, da tar jeg enda en tailwhip, siden han bare fjerner tailwhipen min. Sand attack. Ok, det kan jeg akseptere. Nå speeder jeg opp. Oi, shit. Ja vel, ok, da bytter vi ut til Hardy. Ikke til Shellshock, selv om det har vært bare digg og bare... Waterbålene her. Skulle jeg si. Sånn. Da er du død. Da sjekker jeg at der vi har Carrot først. Så skal jeg unngå treneren. Nå skal jeg komme... Vent, vi hadde Carrot først, ja. Ja, skal jeg unngå treneren. Skal jeg komme ut fra herifra. Skal jeg heale. Siden det her var litt sketchy business. Det var veldig nære på at vi mistet Shellshock der. Jeg tror jeg bare skal trene opp til level 16. Så vi i hvert fall... Så han i hvert fall får utvikle seg før det skjer noe ille. Jeg passer på at jeg ikke går på en trener eller noe sånt. Det har jeg ikke tatt kamp med, så der vil jeg ikke fighte. Den var litt høyere level enn jeg forventet. Jeg begynner å snakke engelsk, jeg nå expecta. Nei, dette er en norsk kanal, hvis dere ikke hadde fått nok det allerede. Så. Svært så mange subats det var her da. Sånn, da fikk jeg hele opp. Bra. Åh. Kjekt å se at dere er på fullt liv igjen. Grunnen til at jeg gjorde det, siden at det kommer en... I hvert fall en... Eller det er en kamp liksom før vi kommer ut, men det er på en måte en slags mini-boosting. Så jeg vil helst være klar for den da. Og med klar så mener jeg at jeg kommer til å trene opp Shellshock til level 16 nå. Så nå kan dere få komme subets. Så kan jeg bare ta på en eller to waterguns. Sånn ja. Jeg tror jeg... Oi, det var ikke meningen. Jeg tror jeg holder meg med inngangen her, så kan jeg springe og heale den opp etter at vi har trent den opp til den levelen han skal være på. Som da blir 16, som blir når som helst nå. Men subats er vel ikke den beste han for å trene opp på. Det er ikke så mye XP. Der ja, kom han på level 16, vet du. Og da fikk vi en utvikling. Starteren vår.
Jeg har vært litt redd et lite øyeblikk der for at han ikke skulle ha nådd det punktet her, men han har overlevd. Han er en champ, han her òg. Forhåpentligvis så kommer han ikke til å dø i nærmeste fremtid. Yay, War Turtle. Jeg liker egentlig ikke War Turtle. Det er min... Denne Pokémonen jeg liker minst av alle starterne i generasjonen igjen. Liksom av alle liksom utfylkene og sånn, så er vel War Turtle den jeg liker dårligst. Men jeg liker Squirtle og Blastus veldig godt òg. Jeg tror det er pga. den lilla fargen. Liksom, han går fra å være sånn lyseblå til å være lilla til å være mørkeblå, liksom. Og nå setter vi da Rattata først i partiet igjen, sånn at han kan liksom lede oss ut i frihet her. Så skal vi ikke ned i hullet. Takk, Subhaat, for at du hjelper meg å ikke dette ned i hullet. Så hvis dere ikke liker at jeg speeder opp så mye, liksom, at jeg bare går rundt sånn, så må dere si ifra, siden da skal jeg slutte. Men jeg føler at det liksom får serien til å gå litt raskere, da. Og det blir liksom mindre bare liksom gåing og ingenting som skjer. Så, men hvis dere er uenige, så må dere være snill og si ifra, så skal jeg endre på det med en eneste gang. Du, jeg liker deg ikke. Ja, Pokémon lived here. Du drepte dem sikkert, sånn som du prøvde å drepe mine. Skikkelig slemmingene der. Og sånne, sånn her, så skjønner dere vel sikkert at jeg liker å speede opp sin. Det er jo bare å... Det er ingenting spennende som skjer, ingen som kan dø, ingen som skal bli fanget eller sånt. Jeg bare går, og så kommer det Pokémon, og så springer jeg vekk, og så, ja. Ikke det mest spennende i verden. Men du kan bli spennende. Så begynner vi å se hva som skjer her. Rett etter level 13. Hyperfang, den klarer Clarvet å overleve kjempelett, ikke sant? Ja, ja. Men vi får antakeligvis Hyperfang på neste level, da. Så nå, det er en ting. Men nå kan vi ikke bruke Carrot mot han der bossen, da, siden at han fikk så litt liv. Og Shellshock, du skulle da ikke ha vist deg så mye liv, du heller. Så hvis du bare kan ta ut den her på ett angrep. Takker. Shellshock, vet du. Han er jo Subhaat. Da får Harden en sjanse til å fighte. Selv om han er to level høyere, så har vi et supereffektivt angrep, så. Og han bomma i tillegg, så liksom. Easy. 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 Sånn. Altså, da bytter vi sånn at Shellshock er først. For han her har vel en Geodude eller en Chancer eller noe sånt. Et lite tips hvis dere spiller Fire Red. Sjekk her. Her ligger en Moonstone. Og Moonstones er ganske sjelden, så husk å ta med dere den. Den er praktisk å ha. Hey, stop. I found these fossils. They're both mine. Skikkelig egoist. Dere har begge to, liksom. Nei, jeg tror jeg tar den ene. Grimer, ja. Det hadde jeg ikke forventet. Han har jo bare Pound eller sånt, men jeg tar en Witter også, bare for jeg er sikker, siden jeg får en bedre defense. Pound, ja, patetisk. 3 damage, liksom. Så kan vi bare spamme han her ned med Water Gun. Og han bomma på Disable. Ja, vi tar en Tackle i tilfelle han har lyst på å ta en annen Disable. Sånn, ja. Nei, bomma igjen, ja. Flink, flink, Grimer. Du er en... Du gjør faren din stolt. Din klump med gjørme. Eller... Toxic Waste. Voltorb, da skal ikke du fighte... Han er flying, eller er du... Han er bug flying, så da kan ikke Voltorb ut... Vi satser på at den her ikke har et... ikke har et sånn... hva heter det? Elektrisk styrangrep. Og så satser vi på at det her gjør masse damage. Sånn, ja. Han har charge. Ok, det her gikk bra. Det kunne ha gått ille, men det gikk bra. Siden at AI-en i spillet her, altså liksom dere folkene som ikke er styrt av mennesker, er ikke de smarteste i verden. Og nå begynner Shellshock å komme seg en ganske bra level, siden neste gymmen har vel pågått på rundt level 18. Så... jeg må nå få alle Pokémonene mine opp level 19 i hvert fall, da, før du går inn i gymmen. Siden at jeg liker å være liksom sånn... ikke trenger å bekymre meg når jeg går inn i gymmen, da. Jeg kan bare gå inn, vite at det her kommer til å gå bra, ingen kommer til å dø. Sånt, liksom. Ok, Ed var redd for at han hadde self-destruct eller noe sånt. Og han kom til å bare ødelegge livet for Hardy her, men... det hadde han ikke. Det gikk bra. Så... så kom Hardy level 12, da. Han kommer sakte, men sikkert opp. Vår nye champ. Og overlever ting. Will each take a fossil? No being greedy. Så. Nå skal jeg være da et barn av internett. Så jeg skal velge... nei. Barn. Si nei til Dawn Fossil. Det er en falsk gud. Hvis dere skal... dere må følge den ordentlige... Subhaat, virkelig.
Dere må følge den tradisjonen og velge Helix Fossil. Ok? Hvis dere ikke vet hvor det er ifra, så vil jeg ikke være venn deres lenger. Da kan dere legge dere. Ok? Siden liksom den største tingen som har skjedd i gamings historie, liksom. Jeg tror ikke det er en overdrivelse engang, liksom. Det skal mye til for å slå det som skjedde på det jeg snakker om nå. Bare google... hva heter det? Bird Jesus, eller noe sånt. Men, nå er vi ute av Mount Moon. Jeg tror vi stopper episoden her, siden jeg tror den er litt lang allerede. Så får dere takk for at dere så på. Legg igjen en comment, en like, subscribe. Så snakker vi i neste episode. Ha det bra.